Det var en gang I 1909, da en av bankens styremedlemmer fikk besøk av en småbruker fra Mangenskauen. Han hadde kjøpt ei ku og trengte å låne 100 kroner I banken. Så det du sier at du har fått tilbud om å kjøpe ei ku og trenger å låne 100 kroner av banken? Det stemmer. Jeg hentet kua I stad, og hun står bøndig utenfor her. Og du kan få lov til å se på, hvis du vil. Kroner fin ku. Gustavsen var en rimelig kar og ordnet det slik at småbrukeren fra Mangenskauen fikk de nødvendige dokumentene. Han hadde jo tross alt gått 17 kilometer for å hente kua. På denne tiden var det vanlig med 10 års nedbetaling av lånet. Og at lånetageren, som var en hedersmann, kom til banken regelmessig 2 ganger I året og ordnet sine forpliktelser. Siste gang kom en av sønnene som gikk æren for sin far. Jeg skal hilse fra far min og beklage for at han ikke kom selv I dag. Han ikke så rask til beins lenger. For uten renter hadde lånet kostet småbrukeren 748 kilometers gange på landevei til og fra banken. Men kua var fin den, og hederlig betalt.